En sånn ting som intelligens, IQ, I Norge I dag, hvor arvelig det omtrent? Jeg har ikke sett de siste tallene, men man snakker om at det kanskje har en arvelighet på kanskje 60-70%. Så siden hvis IQ til dels arvelig, så det en mulighet for at det kunne være gjennomsnittsforskjeller mellom ulike befolkningsgrupper når det gjelder intelligens? Ja, det klart man kan ikke avvise en sånn mulighet. Det forskjell på oss når det gjelder høyde, vekt, avhengig av hvilken befolkningsgruppe vi tilhører. Og hvorfor skulle man tro at det ikke også kan være små forskjeller når det gjelder ting som faller inn under intelligensbegrepet? Dette litt skummelt, men kan det altså være medfødte gjennomsnittsforskjeller når det gjelder intelligens? La oss begynne å lete etter det smarteste folkeslaget. Det nemlig en folkegruppe som peker seg klart ut. Despite the fact that Jews make up no more than 2-3% of the American population, they make up 50% of the top 200 intellectuals, 40% of the Nobel Prize winners in science and economics, 20% of the professors at the top universities, 40% of the partners in the top New York and DC law firms, 59% of the writers, directors, and producers of the 50 top-grossing movies, 37% of the winners of the National Medal of Science, and 50% of the world chess champions. Ja, kan det være at jødene faktisk født smartere enn andre folk? Jeg synes det høres helt corny ut. Jeg synes det høres helt uinteressant og ganske spekulativt ut. Altså, for enhver som kjenner jødenes historie, så vet vi at det en lærdomskultur. Altså, det ligger I oppvekst, det ligger I utdannelse. Jødene har en lærdomskultur, men kanskje de har det nettopp fordi de så smarte. I 2006 ble det publisert en mye omtalt forskningsartikkel som hevdet at jøders bemerkelsesverdige prestasjoner handler om mer enn læring og oppvekst. En av forskerne som står bak denne artikkelen fysiker og antropolog Gregory Cochran. Professor Cochran holder til I Albuquerque I New Mexico, og jeg har fått lov til å komme hjem til ham. Nice to be here. Come on in. Oh, wonderful. What do you know about the IQ level of these Jews? On an average, out of a number of these tests, would be something like 112, where the general European average is 100. Jødene det snakk om en bestemt gruppe jøder som kalles Ashkenazi-jøder. Dette jøder av europeisk herkomst, og mange av dem berømte for sine vitenskapelige og kunstneriske prestasjoner. I Israel utgjør Ashkenazi-jødene omkring halvparten av befolkningen og skårer høyere på IQ-tester enn de ikke-europeiske jødene. The difference is about 15 points between Ashkenazi and non-Ashkenazi Jews inside Israel. When you think of a famous person in Israel, they're almost in every single case Ashkenazi. Ashkenazi Jews are about 2.5 to 3 times more likely to complete college than the other groups. I think every Israeli prime minister has been Ashkenazi. Så hvorfor akkurat Ashkenazi-jødene blitt så smarte? Jeg viser Cochran et klipp der Knut Olav Åmås sier at det kommer av jødenes læringskultur. Det ligger I oppvekst, det ligger I utdannelse. Okay, he's saying it's essentially all culture, not biology. Well, I can say it didn't work for the other Jewish cultures. I mean, the other non-Ashkenazi Jews don't have all these high levels of academic and intellectual achievement. Even when they teach them Hebrew and send them to the same schools, they still don't. Hvis det ikke skole og kultur som årsaken, hva det da? Svaret ligger I evolusjonen, mener Cochran. Hvem det som får flest overlevende barn? We have it well documented in Europe. Lots of places we have all the parish registers. We have documents going back hundreds of years knowing we can see who made money and who had children. Generally speaking, the more money you had, the more surviving children you had, and the difference could be quite big. Blant kristne I Europa var det lenge forbudt å drive med bank og finansvirksomhet. Dette ble derfor overlatt til jødene. During most of the Middle Ages, the Ashkenazi had what I would call white-collar jobs. Jobs that were
not involving your hands or your back, for the most part. Bookwork, accounting, that meant sometimes money lending, it meant estate management, it meant trade, it meant being a merchant, but 90, something like 90% of them did jobs like that. And that wasn't true of anyone else in the world. There was no population in which virtually everybody was a white-collar worker, other than this one. Blant andre europeere var det ikke de smarteste som nødvendigvis ble de rikeste og mektigste. Your Majesty! You've lost your steed! Tend mine! No, no, I've saved the kingdom. I think I can find myself a horse. So be it! A horse! But among the Jews, the way you made money was by success in those white-collar occupations, which today, at least, intelligence helps you succeed at that. Teorien at i den jødiske befolkningen var det de smarteste som gjorde det best og fikk flest overlevende barn og som sakte men sikkert spredde sine IQ-gener i resten av den jødiske befolkningen. Mens jødene med lavere IQ fikk færre overlevende barn. Og etter hvert ble hele den jødiske befolkning preget av gener for høyere IQ. It doesn't have to be extremely heritable for this pattern to have happened because you only need small changes in each generation, and there might be 40 generations over 1,000 years. If you increased a third of an IQ point per generation, that would almost certainly be enough to make this effect happen. Dette bare en hypotese som fortsatt ikke ordentlig testet ut. Hvis den stemmer, det jo gode nyheter for jødene. Men det en ting som plager meg litt. It implies that some groups are not as smart, huh? Yeah, you'd almost think that would have to be true. Yeah, sure. But I once tried to figure out how long it was before anybody would notice that. Sure. It's a dangerous idea. It's not very pleasant. The world looks like that. Maybe it is like that. Ja, kanskje verden sånn. Og hvis den sånn, hva skal vi gjøre da? Hvordan skal vi håndtere hvis det kommer opp at det rasemessige forskjeller I intelligens? Hvordan skal vi forholde oss til det? Nei, Hitler prøvde jo det. Ja, men hva skal vi gjøre liksom? Jeg tror ikke man finner det. Jeg tror man, altså, jeg har en enorm tro på betydningen av miljø og påvirkning. Og forming av mennesker, og ikke minst slik mennesker former seg selv.